100 meter igjen til start. Vi er i gang med Masters-finalen. Det er Triontrekk-piraten som galopperer til å begynne med. Nummer 1, Icy Speed. To Nuncio har gått i gang. Lenger ut kommer 4, Mosaic Face. Ned bak disse med nummer 5, Springer om. Deretter 7, Explosiv, The V6, Vesterbo High Flyer. På den første svingen så overtar han like godt To Nuncio-føringen. To Nuncio, 4, Mosaic Face. Leder ikke ned en Icy Speed. Tredje innvendig sitter nummer 5, Springer om. Som bak seg har nummer 10, Global Money. Som bak seg er 9, Exodus Hanoi. Otto Wollsted avslutter. To Nuncio er fremme igjen, og Icy Speed-ryggen kommer opp mot de første fem. De settes til 10 blank. Uten rygg 4, Mosaic Face. Tredje innvendig fortsatt på 5, Springer om, som bak seg har 10 Global Money. Han utvendiger på nummer 7, Explosiv Devis, bak seg 6, Vesterbo High Flyer, 4 utvendig 12, BBS Sugar Light, bak den 8, Wollsted, bak den 3, Vanntrekk Piraten. Der fremme har vi 2, Nuncio i føringen, 4, Mosaic Facer, utvendig ledryggen 1, Oasis B, han utvendig 7, Explosiv Devis, bak den 6, Vesterbo High Flyer, 12, BBS Sugar Light. 1000, de har gått etter 11-5. Rundt igjen i Masters-finalen med favoritten 2, Nuncio der fremme. 4 Mosaic Face, utvendig 7 Explosiv Devi i an utvendig ledryggen 1, Oasis B, bak den 5 Springer om. 3. utvendig fortsatt 6 Vesterbo High Flyer, bak den 12 Biber Sugar Light, bak den 8 Wollsted, bak den 3 Antrekk Piraten. I 3. innvendig 5 Springer om, bak den 10 Global Money, bak den 9 Exodus Hanover, bak den Savi 11 Rod Stewart. Ut på den siste langsiden av med 2 Nuncio. 2 Nuncio, 4 Mosaic Face. I en Oasis B i ledryggen fra køen. Kommer 12 BBS Sugar Light for med seg 8 Wollsted. Vi har 1500 etter 11, 3 av 500 meter igjen til mål med 2 Nuncio. Derfra med 2 Nuncio som bak seg en Oasis B utvendig lederen. Fortsatt tapper 4 Mosaic Face. Han utvendig på 7 Explosiv Devi. Via sporene kommer 12 BBS Sugar Light, 8 Wollsted, 10 Global Money. Ut mot oppløp nummer 2, Nuncio, underpressa 4 Mosaic Face. Deretter 7 Explosiv Devil etter åpninger 1 Oasis B. 12 BB Sugar Light, 8 Wollsted kommer utenfra. Fortsatt 2 Nuncio derfra med 4 Mosaic Face er fortsatt nærmest. Der 2 Nuncio, det er 4 Mosaic Face. 2 Nuncio sklir så ifra for en lengde til 4 Mosaic Face. 1 Oasis B frem på inneren. Det blir 2 Nuncio som aldri taper. Nuncio vinner fra 1 Oasis B og nummer 4 Mosaic Face.